Har du selv bygget indmaden? Hva? Har du bygget det der inde i? Ja. Jeg brukte det fjolåret og førre året på, utvendig. Tar I andre steder hen enn på festival? Nei. Alt er ikke ferdig, men et år til nå så skal vi ha trøkken. Alt er opp, det er jo et helt hus. Ja. 33 kvadrat på hjul. Der skal det bli en køyseng. Da har vi toaletten. Og et lille soverom her. Er du tilfreds med ditt byggeri? Ja, absolutt. Stue, kjøkken, bar, to soverom. Neste år når jeg kommer igjen så har jeg utgang på toppen, da har jeg veranda oppå. Ja, det har vært en hobby av det. Så det er koselig å være her. Bare dra på en sånn tur og være litt gæren i en ukes tid, og så pils, miljø, country, se andre folk som gjør noe lignende. Det skal fikses, det også. Hold da. Du er til neste år, da skal vi få se at da er ikke noe som henger slenger her. Nei, da er det helt tidy. Da er det helt ferdig, fitt. Garantert. Fitt. Ja. Så 2012? Da er jeg tilbake, og da er det sveina. Men jeg er glad for at jeg fikk ferdig lysene utvendig. Du må komme igjen i kveld og så ta bilder av en med lysene på. Det vil jeg gjøre. Perfekt. Ja, det vil jeg gjøre. Ja.